Hei, og riktig god ettermiddag. Her er de lokale nyhetsoverskriften før helga tar til. En bilfører ble sendt til lege etter at en bobil ifølge politiet kjørte inn i en personbil bakfra på Anslimoen fredag ettermiddag. Nylig tok formannskapet i Lenvik stilling til hvordan overskuddet på 6,5 millioner fra 2014 skal disponeres. I den anledningen foreslo Høyres Louis Edvardsen på vegne av Høyre og Fremskrittspartiet å bruke 1,5 millioner av overskuddet til veivedlikehold. Mona Hagensen vil ha med seg rekordmange bunadskledde folk ut på veien når Arctic Race besøker mitt fylke i august. Målet er å danne verdens lengste rekke av folk i bunad og folkedrakt, gjerne fra den ene siden av Isumbrua til den andre. Neste torsdag åpner hele to nye butikker døren for kundene i Brøstadbotn. Den nye Priksbutikken og Dyremats butikkutsalg er da klar under samme tak. Styreleder Stig Stokland i Dyremat håper det unike konseptet skal redusere handelslekkasjen fra Dyrøy. Søndag har både Finnsnes og Senja heimekamp. FIL møter Lyn, og Senja møter Holmen. Begge kampene kan du se direkte på Folkeblad TV søndag ettermiddag. Fra i ettermiddag er det igjen klart for en hel helg med Nordnorsk Villmarksmesse på Setermoen. I samme slengen er det også klart for Villmarksrocken, som i år flytter fra Artillerisletta til sentrum og går over to dager i stedet for én. Vi kan også minne om at Folkebladet i samarbeid med NRK Troms presenterer en meningsmåling for Sørøysa klokka 22 i kveld. Det var dagens nyheter i kortform, og vi takker for at du så på. Ha en god helg, så ses vi mandag ettermiddag.